Hallo, og velkommen tilbake til en ny vloggmarsj-video. I dag tenkte jeg skulle snakke om de dårligste spillene jeg spilt i 2023. Og igjen, de er ikke laget i 2023, eller ikke kommet ut i 2023. Det er spill jeg har testet i 2023 for første gang. Og dårlig er også en sånn der ting som er veldig subjektivt, sant? Et spill som jeg synes er dårlig, eller som jeg ikke liker, betyr ikke at spillet er dårlig, og at du ikke burde like det. Det går fint. Vi kan like ulike ting, vi kan ikke like ulike ting. Ja, ja. Jeg har åpnet med øra i dag, påskeøra. Kjempefint, jeg vet. De er litt barlott. De har det med å liksom skal henge ned. Og så er de litt høy, så de vil liksom ikke være med på noen ting. Men det får bare være så. Det er påske, yay! Uansett, det er lov å like til spillene her. Det går bra. Så det første er Move or Die. Og jeg spilte med gubben i jula, og det gikk for fort. Det var liksom, vi fikk liksom ikke tid til å forstå helt hvordan kontrollene funket, eller hva de ulike liksom, utfordringene vi skulle velge mellom, hva de egentlig gikk ut på. Og når vi skulle velge de ulike utfordringene, så gikk det så fort, for du hadde timer på det, så du måtte bare velge noe. Og så bare... Ja. Så rett og slett, jeg ble stresset av å spille det. Og vi gikk fort over til noe annet. Jeg har prøvd det i ettertid alene, med bare single player og så spille med botta. Og det gikk litt bedre den andre gangen, men jeg spilte ikke så lenge, fordi at det liksom, så artig var det ikke, liksom. Jeg kan skjønne at det kanskje er artigere hvis man er flere i lag, og alle sammen har prøvd det før, men som en sånn førstegangs erfaring, så var det slitsomt. Og som en andregangs erfaring å spille alene. Ok-ish. Ja, ikke for meg. Og så har vi Formel 1 2015, og jeg prøvde det på stream. Og det er ikke et dårlig spill. Utifra det jeg erfart, så er det ganske altså godt laget, det virker ikke som at det er noe feil. Jeg tror hvis du er interessert i bilspill, og kanskje flink i bilspill, så vil det sikkert være noe for deg. Men for meg, nei. Jeg bare krasjet, fikk masse minuspoeng. Noen runder så følte jeg at det gikk ganske ok, og så havnet jeg på siste plass uansett, fordi at jeg har bumpet bort i noe. Jeg bumpet bort det ganske mye, for å være helt ærlig. Jeg er ikke flink på sånn. Det gikk for fort for meg. Jeg tror det var det, fordi at jeg har bilspill som jeg elsker, sånn som Dirt, er det det heter? Og så det der... det er hvor man skal krasje biler inn i hverandre her. Det liker jeg veldig godt. Jeg kommer ikke på hva det heter. Men det er i alle fall sånne spill som passer meg bedre. Men Formel 1 passer ikke meg i hele tatt. Og derfor så havner det på verste lista mi for 2023. Og så har vi et spill som jeg også tror egentlig folk sikkert... De som liker det sikkert veldig godt. Men Boring Man. Skytespill med... strekfigurer. Det også gikk kanskje litt for fort for meg. Det også prøvde på stream. Var det samtidig som jeg prøvde Formel 1? I så fall så har... Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det var... Nei, nå ble det usikker. Jeg tror det er på den samme. Så jeg har liksom 2 av 4 spill den streamen hvor jeg virkelig fucka opp. Men det er noe sånn. Boring Man... du kan spille i single player, men jeg syntes ikke bottene du spilte med i single player var så veldig smart. Når du spilte i multiplayer,
så er det en bratt læringskurve. Fordi jeg var ikke noe flink til det. Og de som gjerne spiller multiplayer på sånne type spill har kanskje spilt en del. Så du liksom endte opp med å spille med folk som bare gruset deg til en hver tid. Ja. Ja. Så jeg vet ikke. Det er ikke et dårlig spill, men for meg så var det ikke så bra. Og jeg vet ikke, altså det er jo et skytespill, så er det jo ikke så nøye. Og jeg skjønner at gimmicken deres er at det er strekfigurer som driver å skyte koroner. Men det ga meg liksom ingenting i form av liksom glede med å spille det, feelingen. Det gikk litt for fort for meg. Eller, jeg vet ikke, altså det, jeg har sikkert kunnet vente meg til det spillet da. Men det var liksom ikke noe grunn for meg å fortsette å spille det, på et vis. Det var litt kjedelig, rett og slett. Sorry, det var en dårlig spøk, jeg vet. Så det var de dårligste spillene jeg spilte i 2023. Og jeg vil jo si, i og med at det var de dårligste spillene, og det er ingen av dem som liksom, ja, men, var fullt av bugs, eller som gjorde meg flyforbannet, eller noe sånt der. Det var liksom bare, mer eller mindre, det her er ikke for meg. Så har jeg kanskje hatt et ganske greit spillår. Jeg tror det. De fleste spillene som jeg har testet, har vært sånne spill som jeg enten har elsket, eller liksom bare, ja, men det her var koselig, liksom. Eller, det her er jeg glad for at jeg har prøvd. Kanskje jeg ikke blir å fullføre det spillet her, men det var liksom en koselig opplevelse, eller jeg angrer meg ikke på at jeg spilte, liksom. Og sånn sett, jeg angrer meg jo ikke på at jeg har prøvd de her tre spillene, fordi det er jo erfaring i det også. Men det er ingen av dem som liksom var ræva. Det var bare, de er ikke for meg. Og det er et godt tegn. Så ja, jeg vet ikke, hva er det dårligste spillene dere noensinne har prøvd? Det kunne ha vært en interessant video. Jeg må gruble litt på det. Kanskje det blir neste vlogg, eller noe sånt der. Men hva er det dårligste spillet dere har prøvd? Det har vært interessant. Jeg vet ikke. For meg er Doki Doki Literature Club en av de første som popper inn i høyet mitt. Det likte jeg ikke noe særlig. Jeg har tanker om det. Men det er noe sånn. Takk for at dere så på denne videoen. Og så snakkes vi i neste video. Husk å sjekke ut de andre vloggmarsfolkene. Og sjekke ut spillelista med alle videoene våre. Og så snakkes vi i neste video. Ha det bra! Det føles som at jeg er i noen sånne her, sånne kidnappingsvideoer der de leser sånn ark og bare «Så lenge dere betaler $100,000, så er jeg ok». Jeg vet ikke hvorfor. Kanskje bare for at jeg har sett så langt unna, så jeg ser ikke meg selv.